Velkommen til Adidas Fotball. Nå skal vi se den tredje advent. Det er denne nede her. Du ser det ikke så godt her. Det er litt noe lys. Det ser sånn babybilde, du ser det ikke. Men nå åpner vi det. Se hva er inne her. Jeg er spent, jeg også. Sikkert dere også. Hva får vi i dag da? Hva får vi i dag? Camiro. Har jeg aldri hørt om navnet før, men det ser veldig bra kort. Ja, jeg vet hva vi fikk på treet, og det ser ut som... Ja, jeg tror det er en mål, en bilde av mål, stort mål her, tror jeg. Så ser du det der, og så ser du det der, og så ser du det der. Nei, jo, det er ikke målet, men... Ja, det er det, tror jeg. Jeg vet ikke, sikkert, jeg vet ikke, det kanskje er sikkert stadig bak, og der fikk vi det. Der fikk vi det. I går så fikk vi Bale, Ronaldo og Benzema i en kort. En kort, mener jeg. Og den første dagen var det Higuain som spilte som på Juventus. Bare send den på hva heter det? Eller skrive til meg om han her, om årene han og alt mulig. Jeg vet ingenting om han her. Jeg vet bare de 4 som jeg fikk. Spillerne da. På kort. Jeg tror ikke det er så veldig god. Kanskje ikke. Han er spiss i hvert fall. Jeg tror det var Graceman egentlig. Det var ikke det. Nå vet vi det. Men skriv og lik videoen og abonner og skriv litt sånn bakmeldinger og sånn. Så ha en god lørdagsdag. En god lørdag. God kveld alle sammen.